Da har jeg vært så heldig å få med meg Ingrid Almås Urdal. Og Ingrid, kan du presentere deg selv? Ja, det kan jeg. Jeg heter Ingrid Almås Urdal, 33 år gammel og har jobbet som lærer i 8 år. Alle disse årene har jeg jobbet i Bærum kommune på Gjettum skole. Og jeg jobber primært som norsk- og engelsklærer, har også musikk og sal og scene, men snakker som norsk- og engelsklærer i dag da. Dere jobber med iPader 1-1, gjør dere ikke det? Mm, det stemmer. Og dere har en interessant vurderingspraksis. Kan du fortelle litt om hvordan kollektivt dere tenker om vurdering på skolen din? Mm. Det har vært en diskusjon over noen år nå, hvordan vi tenker om dette med å gi løpende karakterer. Og vi kom for noen år, et par år siden, frem til at vi synes at det er en god idé å ikke gi løpende karakterer, altså kun gi tallkarakterer ved halvårsvurderingene til jul og til sommer. Så vi gir elevene tilbakemelding, så vi tenker at de har bruk for underveis, og unngår liksom, gradering av typen lav, middels, høy på underveisvurdering, rett og slett. Mm. Og det vi ønsker at du skal fortelle litt mer om i dag, det er hvordan dere jobber med sammensatte tekster. Hvorfor synes du det er viktig at elevene jobber med sammensatte tekster i faget ditt? Det er jo, jeg tenker at det er en ny tekstkultur i hele samfunnet, egentlig. Og kanskje spesielt i elevene sin hverdag. De er vant til YouTube, og de er vant til memes og alle disse tingene her, som jo er sammensatt tekst. I tillegg så har det blitt veldig naturlig etter at vi begynte for 5-6 år siden med iPad 1-1, så har det jo gått litt av seg selv egentlig, at man er nødt til å tenke andre type tekster, og da blir det en form for sammensatt tekst, multimodal tekst veldig fort. Mm. Hva slags læring, eller hva slags annerledes læring, føler du at dette fremhever? Praksis nå kontra tidligere? Jeg tenker at sammensatt tekst er så mangt, og hva slags type læring det fremmer, det avhenger litt av formålet med oppgaven da. At hvis formålet er å lære om kommunikasjonsmodellen, så kan man analysere en reklametekst, mens hvis formålet er å kanskje lære noe om seg selv eller verden rundt seg, så kanskje man lager en digital fortelling om en karakter fra en bok man har lest eller en film man har sett. At det er hele tiden formålet som må ligge til grunn for hvilken type læring man oppnår. Men at det er mulig å oppnå ganske mange flere typer at man kan få til mange flere typer formål på oppgavene nå enn det man kunne før da. Kan du gi oss noen eksempler på hvordan du bruker sammensatte tekster i din undervisning? Ja, for eksempel så jeg kan ta det siste jeg nevnte i sted da, så har jeg jobbet på 8. trinn nå, og i vinter så vi en film, en som var basert på en grafisk roman som heter Persepolis. Og i etterkant av denne filmen så fikk vi elevene da til å lage en digital fortelling der de skulle vise hvilke type hendelser og personer som hadde vært med på å forme hovedkarakteren sitt liv da, og hvordan hun ble som menneske. Litt for at de skulle reflektere over hvordan ulike hendelser og personer er på å forme de som menneske, men også for å på en måte for deres egen tolkning av filmen, uten at det bare blir et slags handlingsreferat eller en analyse. Da. Mm. Det er et eksempel. Men her var det altså ikke en skriftlig tilbakemelding. Hvilke føringer ga du i forhold til den multimodale tilbakemeldingen som elevene skulle gi? Mm. Det er vi jo naturlig nok også veldig opptatt av på skolen nå, når vi ikke gir karakter og den type lav, middels, høy måloppnåelse, så er vi veldig opptatt av grundige vurderingskjennetegn. Og da må også disse kjennetegnene gå på det som er det rent multimodale. Altså elevene må vite at vi ser etter hvordan elementene i den sammensatte teksten henger sammen. Hvordan lyd spiller inn, for eksempel, at de ikke har bakgrunnsstøy. Hvis de bruker musikk som virkemiddel, så må ikke den være for høy sammenlignet med eventuell prating. Ja, det bør ikke være vokal på musikken hvis de skal prate samtidig. Sånne type ting er vi opptatt av å liksom,
tydeliggjøre som punkter da, for at elevene også skal se på dette som kompetanse de faktisk skal vise at de har når de jobber multimodalt. Mm. Men dette kompetanser dere har øvet på forhånd? Hvordan har du lært bort elevene dine hvordan de skal få til en multimodal kompensasjon? Har du undervist dem på dette på forhånd? Ja, altså vi er opptatt av å bruke modelltekster og eksempler for at elevene skal se det for seg. For erfaringsmessig så vet de ganske mye, for dette er jo, som jeg nevnte, deres tekstkultur. Så de vet ganske mye om hva de synes er bra. Men det tenker de ikke over før de har et ferdig produkt ofte. Så de kan se når man viser eksempler at ja, det er bra og det er ikke bra. Eller der burde det vært mer sånn, men de tenker overraskende litt over dette i egen komposisjon. Da. Så vi bruker mye tid på å vise frem gode modelltekster, og på en måte synliggjøre hvilke vurderingskjennetegn som er blitt oppfylt her. Altså, hva vil det si at bilde og tekst er ryddig i forhold til hverandre? Hva vil det si at musikkbruken er forsterkende og ikke forstyrrende, for eksempel? Og prøve å få de til å liksom aktivt kjenne igjen disse positive trekkene. Da. Mm. Hvordan får dere til at de fikserer på det faglige og ikke det tekniske? For jeg ser jo for meg når elever kommer inn i denne settingen her, i en hverdag der musikkvideoer og sånt er viktig, så tenker jeg at fonter og musikken kanskje blir hovedfokus hos enkelte foran de faglige spørsmålene. Har dere noen virkemidler for å dreie svaret på det faglige og ikke på det tekniske? Altså, vi har jo åpenbart også vurderingskjennetegn som går på det som ikke er det rent multimodale. Altså hva slags type refleksjon og egne tanker vi er ute etter, hva slags type kunnskap de må vise om selve arbeidet vi har, om det har vært en film eller en bok eller hva det har vært. Så har vi det, men det jeg synes er overraskende, for det har blitt stilt før akkurat det spørsmålet. Jeg synes det er overraskende hvor lite jeg kjenner det igjen i elevarbeidene mine. Det er veldig lite flashy. Det er mer sånn at jeg må si dra på litt da. Vær litt mer gøyal og tenk litt mer publikumsvennlig. For veldig ofte så er det liksom bare... Problemet er mer det at det er liksom tre små bilder som er klumpet sammen oppe i et hjørne og noe tekst som ikke passer helt til og sånn, enn at det er disse store videoproduksjonene som man tenker, er enig, man tenker at de har den kompetansen. Men jeg synes ikke at jeg ser det så mye. Føler du at dette er mer motiverende for elevene enn standard skrive en type rapport eller anmeldelse av denne filmen? Det er klart at det er i hvert fall differensierende. Jeg tenker at mange av de elevene som tradisjonelt sett har falt av med sånne store tekstlige oppgaver, de har en større mulighet til å få vist seg fram i disse type oppdragene da, og få på en måte vist en annen kompetanse enn å bare skrive en tekst fra start til slutt med avsnitt liksom. Og så tenker jeg at det er motiverende for dem gjenkjennbart, at mye av det er ting de kjenner fra hverdagen sin, som de kanskje allerede gjør en form for på fritiden sin. Ja, og så tror jeg at, som sagt, at man får mer personlighet i arbeidene. Jeg tror at de har mulighet til å vise mye mer av seg selv, som jo jeg tenker er en fordel. Framfor at de leverer generiske ting der de kunne ha kopiert sidemannen eller levert samme som store søster gjorde for 3 år siden. Liksom, så tvinger man dem til å levere individuelle ting. For det må faktisk være en del av de i arbeidet. Men så til når oppgaven til elevene er levert, hvordan vurderer du elevenes innsats og produkt når du mottar de multimodale tekstene? Det kan selvfølgelig variere, og ofte lar elevene velge litt selv. Hvordan har dere lyst til at denne oppgaven skal vurderes? Men oftere og oftere så ser jeg at både elevene og meg synes det er fint at både at det går litt fort, men også at vurderingen er multimodal. Så det jeg har begynt å gjøre mest er at mens jeg ser på produktet til eleven, så noterer jeg ned mine umiddelbare tanker i stikkord. Og så spiller jeg inn en video der jeg har vurderingskjennetegn foran på skjermen, så elevene kan se det, mens jeg snakker. Og det er ganske sånn
umiddelbart, som sagt, jeg sier noe om, nå har jeg sett på arbeidet ditt, og jeg tenker at dette, dette, dette har du fått til fint, og så noen tips til neste gang, eller tips til lignende arbeid i andre fag, det er sånn og sånn og sånn. Og så blir det en 2 minutters film, kanskje, og så neste gang vi da møtes i timen, så får jeg eleven til å høre på opptaket, se på filmen, og skrive ned med egne ord hva jeg har sagt at de har fått til, og hvilke tips jeg har gitt til videre arbeid. Og det er både fordi at da må de høre på tilbakemeldingen min, det er ikke noe de kan liksom lese første del og så tenke, ja, ja, de må høre hele, og i tillegg så må de bli bevisstgjort på sin egen læringsprosess. Altså de er nødt til å forholde seg til hva var det faktisk jeg fikk til, og hva er det som er tips videre. Og så har vi ofte en samtale etterpå. Hvis jeg ser at jeg ikke er enig i det de har skrevet, så må vi jo snakke om hva skjedde her. Hvorfor forstod du det ikke sånn? Var det meg som var uklar, kanskje? Tusen takk, Ingrid. Til slutt, har du noen tips til lærere som ønsker å få til dette her i egen undervisning med egne elever? Ja, altså for det første så er det jo snakk med elevene og få de på banen. For selv om de ikke alltid leverer glitrende multimodale komposisjoner selv, så har de ofte ganske mye peiling på hva som finnes, og hva de selv synes er bra og interessant å se på. Så i hvert fall i liksom arbeidet med å finne modelltekst og eksempel og sånn, så gjerne spør elevene selv, for de har ofte en oversikt som ikke alltid vi lærere har. I tillegg så vil jeg råde til å bruke kollegafellesskap. Bruk kunst- og håndverkslærere eller andre typer lærere som kanskje har mer sånn spisskompetanse enn det noen av oss fikk i lærerutdanning i hvert fall, på akkurat disse visuelle tingene og sammensetning og sånn. Og så er det å bruke egne erfaringer. Tenk litt sånn utenfor det du har lært som norsk og engelsk lærer, men kanskje ting du har med deg fra fritiden. Altså bare helt opp. Ting som kan føles helt opplagte, det er ikke nødvendigvis det for elevene. All bevisstgjøring er bra, og bare det å si at det bildet du har på skjermen, det må passe sammen med det vi hører at du forteller, bare det er ikke nødvendigvis en selvfølge for alle, i hvert fall 8. klasse elever. Så stol på at man har noe å komme med, og så forhør deg med andre. Bruk kompetansen i kollegafellesskap. Da sier jeg tusen takk for at du ville dele dine praksiserfaringer. Bare hyggelig.